Du er vel fenomenal. Hei. Vær der, vær der. Hei. Kom inn. Hei, hei. Hei. Du må ikke sette deg der, for det er hundens. Åja, ja. Ja, det er hun. Jeg får lov å sitte der, men ingen andre, ellers slår han seg vrang. Du vil ha en kopp kaffe eller noe? Ja, ja, kaffe. Kaffe, ja. Kirkegården lå like nedenfor der vi bodde. Og på veien hjem fra skolen så var jeg der og snakket med graverne der på kirkegården. Og da fikk jeg lov til å gå ned i de gravene hvor de holdt på å grave opp. Og da fikk jeg jo ta i disse kraniene og benene og alt sammen, så det sporet meg veldig til å modellere videre. Fikk jeg leire hos dem, for det var så mye leire i bunnen av disse gravene. Så i mine første år så ble det leire som var gamle kropper. Ja. Alle de tingene jeg har på atelier er sånn som er innkjøpt av kunstforeninger eller sånn rundt forbi. Eller private da, selvfølgelig. Skal vi se sånn. Så, og da når jeg selger en ting, så støper jeg alltid en ny av den. For at jeg skal ha det til en utstilling for eksempel, ikke sant? Det er kanskje dårlig lys, du. Det ser ut som det er så mange pærer som er godt for meg. Alt jeg laver er jo symbolsk. Og jeg regner med at jeg bruker vår Herres hender, eller han bruker mine hender. For det at jeg skjønner ikke selv nå etterpå at jeg har fått det til. Og særlig ikke når jeg har stått på stiger, sånn 5 meter høye stiger og gjort de store skulpturene. Det forstår jeg ikke. Når man blir gammel, så skjønner man ikke hvor kreftene kommer fra. Nei. Eller kom fra, rett og sagt. Den heter En levende sjel. Det var min eldste venn, haldenvenninne, min eldste haldenvenninne, som døde midt på vinteren i januar. Og da var det tjukk is, og de gikk på skøyter ute på vannet der. Kom det 2 svaner og fløy inn akkurat i det atriet bak deg der, og fløy tilbake utover. Så det at de holder til i en eller annen bukt et eller annet sted hvor det er litt varmere. Jeg tror veldig mye på åndskreftene når du dør. At de går videre, at de får lov. Så det var akkurat på samme tid som hun døde. Det er veldig rart. Veldig, veldig rart. Så det ble det til den fuglen da. Og det er litt spennende. Ja. Det er mye, mye, mye uforklarlig, vet du. Mye som vi kan få lov å undre oss over. Og så har vi jo dette, vet du, med sirkelen. Sirkelen og kulen. Det er tegnet på Gud, på skaperånden. Så den finnes i veldig mye av det jeg laver, sånn som den også har fått symbolet på skaperkraften rundt hele. Og den, her har du ryggen som verner om dette, og nedi der sitter vår Herre, en liten kule. Jeg kan våkne, og så bare vet jeg at skulpturen skal se sånn ut.
Så jeg har ikke drømt om den, men jeg bare vet når jeg våkner at sånn må du lave den. Så da har jeg måttet stå opp midt på natten og lave småskisser, sånne småskisser som jeg da forstørrer opp og gjør. For da bruker jeg tankekraften, men fra begynnelsen bruker jeg bare inspirasjonen. Og så går jeg her og former det i alminnelig, bare en liten sånn, liten figur i leire. Og så i dagene etterpå så holder jeg på, det kan jo ta et halvt år nesten å lave en sånn en. Det var en modell jeg hadde, og den siste gangen hun skulle komme, så sa hun, i dag kan jeg ikke stå lenger, for jeg har så vondt. Og samme natten kom babyen. Det var litt spennende. Jeg har jo lavet 78 portretter, telte jeg nå. 78 stykker, det er ganske mye, men jeg har jo hatt et langt liv da. Så det er sånn som blir det, vet du. Ja. Sånn, men jeg synes portrettene har vært veldig morsomme å holde på med, for jeg gikk jo mer og mer over til det abstrakte. Fra å lave sånne naturalistiske, så gikk jeg over til det abstrakte, og da har jeg holdt det naturalistiske ved like via portrettene. For at der skulle jeg lokke ut sjelen til mennesket da. At ikke de bare satt der og var fjerne. Så jeg måtte få personligheten med. Så jeg leste jo Amaldus Nilsen dikt, vet du, og holdt på å lese for å skjønne mannen. For å bli kjent med personligheten. Så der er det den hun søte negerpiken der, hun var konen til en oslomann, ja, en hvit mann. Så han skulle ha sin kone foreviget. Så det var veldig hyggelig. Hun var skjønn jente. Hun var danserinne, hun. Så er det Erik Dammann som var vår gode venn. Når han skrev da sin andre bok, så sa han, kan jeg komme ned til deg og skrive, for du snakker ikke, sa han, du er taus. Og da hadde han 4-5 barn, han hadde mange, et par fosterbarn også. Så det at han, de var veldig skjønne mennesker, de to, eller er veldig skjønne mennesker. Så da kom han ned, og så satt han og skrev, og jeg sa, da må jeg få lov å modellere deg. For å ha noe for det å plutselig være to i rommet, det var ikke så lett, nei. Så da satt han med sitt og jeg med mitt, så det var veldig koselig. Den har fått paddeform fordi jeg var så flau etterpå. Og så har den fått en munn, og den heter Herre sett vakt for min munn. Jeg hadde en telefonsamtale med, om et menneske jeg ikke kunne fordra. Og det sa jeg. Og det er guffent når man sier sånt. Du skal ikke spre sånt, selv om det var personlig for meg. Så da ble jeg så flau. Så gikk jeg og la ut den padden. Den heter Konfrontasjon, den som står der nede. Det er igjen uhyggen i verden med menneskenes kjegling. Ondskap og grådighet. Ellers tror jeg det er mer de snille tingene jeg har søkt etter. Det er for meg. Ja. Jeg hadde noen år med
veldig mye cellegift og kjempestor operasjon. Så de har halvert omtrent alt som er i maven min eller i det sted der. Så det gjorde at jeg hadde egentlig noen ganske vonde år med det. Og cellegiften gjorde at jeg har ikke følelse i hendene og i fettene lenger. Å skape noe nytt har jeg ikke klart. Forløpig så bare går jeg og venter på at jeg skal få den trangen til det igjen. Men disse to årene etter OL har jeg vært så nedfor at jeg ikke egentlig, jeg har ikke savnet det noe så veldig. Jeg har mer enn nok med å savne OL. Så sånn blir det å bli alene. Den der heter Om å stille stormen. Og det er bølgene som kaster seg over klippen. Og så er det skumsprøyten som er håp om et rikere liv etterpå. Der over står Afrodites speil, som er vel en 28 år siden jeg laget. Og der fikk jeg i oppdrag å lave noe ut av en møllesten. Og så jeg på alle disse søylene som står bortover. Og syntes det ble så mannhaftig at jeg lavet det som en kvinne. Og den har lys på seg om kvelden, og den, når det er helt stille i vannet, så speiler den seg i sjøen. Og derfor er det guden Afrodite som skal ta vare på siloen og kornet vårt og allting. Så den, når vi flyttet ned hit, så fikk jeg den rett over sundet for meg, og det var veldig koselig. Der er min Roald. Der må jeg ha han og si god morgen til han hver dag. Det er litt rart. Det er litt rart. Det er det. Han døde 17. januar i forfjor. Og han var så frisk, så dette var liksom bare underlig, men det var lungebetennelse han døde av da. Så det har vært veldig, veldig trist. Fryktelig vanskelig å være alene, synes jeg. Hadde vi veldig fint, han hadde så godt humør. Og jeg har jo ikke aldri vært flink til å snakke. Så i og med det så utfylte vi hverandre. Så vi hadde et veldig godt samliv. Det er merkelig. Jeg kan ikke enda tro helt at han er borte. Sånn er det bare. Lykke, kom, skal du få noe godt? Kom og lyd. Ja, skal vi det? Ja. Var det godt? Ja. Åh, så fint. Du er verdens fineste hund, er du ikke vel? Ja. Luca fikk jeg 3-4 uker etter Roald døde. For vi hadde en retriever, og den døde 3 uker etter Roald. Men den var 13 år, så vi visste jo at det kom til å gå snart galt allikevel. Men 3 uker etter Roald døde den, og da gikk jo jeg i spinn og ikke hadde noen å snakke med. Så da ringte jeg opp til Gerd Hansen, som har kennel, og spurte om hun hadde en hund som var voksen, og som hun ikke hadde bruk for til å få barn lenger. Ikke sant? Sånn. Så fikk jeg den, fem år gammel da. Og den er bare så intelligent og så fin hund, vet du. Så den reddet meg.
Jeg hadde jo ikke kunnet gå noen turer med den store retrieveren heller, vet du. For så den en katt, så lå jeg flat på, i bakken med en gang. Så det, det var nok en mening der også. Mm. Jeg har jo da tre jenter som har vært fantastiske i disse årene. Og da er det ikke en eneste lørdag og søndag uten at de kommer. Og da kommer de en, to, tre og samordner det slik at ikke de ikke kommer på samme tider. Så jeg er veldig bortskjemt. Og nå begynner barnebarna, som du hørte, et av barnebarna som ringte og kommer i morgen, fordi hun hadde Frida. Så de er veldig, de er utrolig skjønne. Alle de, både barn og barnebarn. Mm, jeg er veldig heldig. Den gipsfiguren som jeg fikk for 22 år siden da Stian ble født, den har, ligger fortsatt midt på benken på stua og ligger der i 22 år. Nei, sant? Ja. Nei, guri meg, ja, det var godt gjort, ja, det du. Den er flott. Ja, er det så lenge siden? Ja, 22 år. Ja, det var fantastisk, ja. Jeg husker du og Roald kom opp med den da vi kom hjem fra sykehuset. Du fikk en sånn gave av dere. Å, nydelig. Ja, men det var koselig. Ja. Ja. Skal jeg lukke opp døra for deg, da? Ja, tusen takk. Takk og takk. Du har vært her. Ja. Det er mye flott her. Ja, først og fremst ønsker jeg å få et museum i byen. Ja, det skjønner jeg. Vi er nesten det eneste byen i Norge som ikke har et kunstmuseum. Ja, det er det. Og det er flaut. Det jobbes med en sånn eierstrategi i kommunen nå, for å forsøke å få den kabalen til å gå opp med de lokalene vi har, da. Ja, så, det er jo mange tomme lokaler, er det ikke det? Jo, det er det, men det er jo ikke alle Halden kommune eier, da. Nei, men de eier det gamle biblioteket der oppe ved parken. Ja, ja. Feiegården kunne vi ikke eier ha en, kunne ikke kunstforeningen ha en etasje der, så kunne de som har kontoret bare flytte et annet sted. Mm. Jeg bestemmer jo ikke det alene, men vi jobber jo med tanke med å få til sånn at vi skal kunne ha
finne en plass til dette her, da. Ja, det, ja, det var lurt, ja. For det er jo... Hvor mange bilder var det de hadde i sparebanken? Ja, vi har mange i sparebankvelvet, vet du. Ja. Mange malerier og sånn. Så Halden kommune har jo en god del egen kunst også. Halden kommune har jo så masse egen kunst, ja. Ja. At det bør jo vises frem. Ja. Ja. Det har jo aldri vært vist frem, enten den der lille i dagen i bokhandelen. Nei. Det er litt flaut at så mange år og så mye kultur ligger. Skulle ha oppkalt en gate etter seg også. Det har ikke skjedd noe konkret enda, men det legges en kabal. Det har jo vært forhandlinger med Østfoldmuseene om en av bygningene i sentrum helt frem til nå. Så det er et utvalg i kommunen som jobber med en eiendomsstrategi for kommunen, og hvordan eiendommene skal utnyttes. Så der håper jeg vi skal finne plass til dette. Jeg synes at vi må benytte mulighetene vi har nå til å kunne få laget et ordentlig museum i Halden. Av kunsten til Lise. Jeg synes det er på tide at Halden gjør noe. Og i tilfelle det så får jeg jo inn noe der. Som jeg bare kan gi til museet, ikke sant? Jeg er jo så gammel nå at når jeg skal dø snart, så er det veldig ålreit å kunne plassere et par ting for etterslekten. Jeg tror på et museum. Jeg tror at vi trenger det, for det er alt for mye. Det er bare musikk og sport. Hvis en ser i avisen hver dag, så er det 3-4 sider med musikk og sport, ikke sant? Det virker som de har ikke sans for annen sort kunst. Da er det noe galt, vet du. Da er det noe galt med kulturen i byen.